I havet. Toppfakta av Dennis Ryan. Les om livet i havet, og se hvordan vannet går i et evig kretsløp. Les om dykking med haier, skattejakt på havbunnen, og om ørsmå plankton og enorme spekkhoggere. Boka har enkle setninger og fagord, spørsmål og ordforklaringer utfordrer å gi lesetrening. For å lese mer om boken, klikk linken under.